til podcast på tirsdag fra Dublin. Og velkommen, kjære Roy Kvatningen, og like så kjære Kjetil Flåten. Takk for det. Beklager, vi har ikke noe Caroline Ingeberg her I dag, for hun må faktisk jobbe I dag og gjøre ordentlige ting. Så hun ikke med I podcasten vår, Pokerprat. Men ikke dette jobb? Får ikke vi betalt for å sitte her? Dere får ikke betalt for å sitte her. Nei, men da... Dere får, men dette, dere skal ikke ha gjort det for ingenting. Å nei. Dette skal dere ha tusen takk for. Og dere får jo deres lønn I himmelen, ja. Ikke minst. Ja, ja, men I, poker, I pokerhimmelen ja, poker skal dere himmelen, ja. Bli rikt belønnet med treff på riverkort og det ene med det andre. Da sitter jeg. Det blir nesten litt feil å si, jeg kan ikke vente. Du kan ikke vente. For, har du spilt poker igjen, Kjetil? Nei, nå tok jeg meg en hviledag der. En velfortjent pust I bakken. Det var det gikk jo akkurat bra selv om jeg hadde progresjon alt sammen så følte jeg det enda bedre I går for I går så røk jeg ikke ut av noen turnering. Restitusjon jo viktig det også. Ikke slite ut kroppen. Det veldig viktig eller hjernen. Første dagen min I Dublin hvor jeg ikke har røket ut av en turnering. Så det veldig bra. All time high. All time high. Pass på at du ikke bruker opp flaksen din, for du hadde jo veldig mye flaks I den turneringen som du den andre turneringen din. Så du kom til middagspausen. Ja, ikke sant? Ja, det greit å spare den litt til senere uka. Der var jeg heldig. Smart, ja. Så vi har fått avklart at Kjetil Flåten røk ikke ut av treneringen I går. Var det andre som røk ut av treneringen? Skjedde det noe annet gøy I går, Kjetil? Ja, det var det. Kjetil, skjedde det noe gøy I går? Hva skjedde I går, Kjetil? Halvparten av Ensefeltet røk ut. Så... Halvparten av Ensefeltet? Ja, det blodig. Hva var det halvparten av? 64. Så nå det 32 igjen? 32, og boblerunde, det gøy. Så nå det... De som går videre eller... I penger? 50-50, som Tore sier, så det enten ingenting eller penger. Og nå det ikke noen walkovers og sånn lenger. Nå samtlige tall på navn på... Eneste sjansen for walkover hvis motstanderen ikke stiller. Ja. Men den sjef- og ansatt-duellen, hvordan gikk det? Det var jo den siste kampen som ferdig, den seieste matchen. De satt lenge der og, de satt I forhandlinger, og forhandlet veldig lenge. Og, ja, hva skal vi si? Begge har fortsatt jobb, så det var jo da sjefen som gikk videre. Ja, ja. Akkurat. Det var nok det beste. Det var jo gleden min. Headsupen en artig turnering. Det så mye sånn artige varianter, og I og med at det veldig ærlig mann mot mann og ingen andre påvirkninger, så må du jo gjøre påvirkninger selv. Og jeg hadde Paul Løvik, som mange kjenner til, han hadde finnet ut at han skulle spille mot en Liverpool-fan. Så han stilte I Manchester United overtrekksjakke da. Og når han fikk noen kommentarer på det, så okay, sorry, jeg skal ta nå. Og under hadde han jo Manchester United-drakt. Fikk litt kommentarer på det, ja vel, ja, ok, jeg tar nå. Så hadde han en til under. Og det, om det var grunnen til at denne Liverpool-fanen gikk rett I koken, det vet vi ikke, men Paul vant matchen sin og videre. Ja, og Paul mente at han tilta litt. Ja, det tror jeg kan stemme bra. Ja. Har vi noen, det jo ladies start I dag, det skal du snakke mer om etterpå, Roy, men det noen damer igjen I headset, eller det bare manneheads igjen? Elisabeth Hille igjen. Hun har jo en annen plass fra den turneringen fra tidligere, så det jo en helt kapabel pokerspiller, kan vi si det? Jeg tror ikke det flere enn Elisabeth igjen. Jeg mener det var fem damer til start eller noe sånt, jeg tror det bare henne igjen. Hun Men, på mitt nivå eller høyere, det det faktisk. Ja, det helt riktig. Ja. Jeg støtter siste halvdelen av den setningen. Ikke noe dårligere enn Roy. Nei. Men det det kanskje ikke så mange av de andre to som heller. Det en grunn til at jeg ikke har spilt noe enda. Men I tillegg så begynte jo PLO-turneringen I går. Det jo en av de største side-eventene. Det jo en sånn et høydepunkt som veldig mange har jo den som sin artigste øvelse. Ja. Deltakerrekord, 4 av 4 der. 4 av 4 turneringer altså, rekord? Det kjempegøy. Det her flyr jo altså. Ja. Alle fire offisielle øvelsene så langt har satt nye deltakerrekorder. Ja. All time high. De spilte ned til penger. Det rakk akkurat det. Ja. Eirik Rud Iversen, uheldig boblegutt der, fikk Eirik Rud Iversen Award i Pellen. Ja. Ja. Vi bare fortsetter vi. Det er noen som skal arbeide mens vi sitter her og skravler. Ja. De bygger flere pokerbord, for det forventet. Altså, det setter jo deltakerrekorder hele tiden. Ja, det ikke sant. Det faktisk helt sant. De bygger flere pokerbord. Hvis det da ikke rett og slett utvidelse av lokalet, det kan også tenkes. Ja, det høres litt sånn ut. Ja, men det sant, de bygger bord. Ja. Jeg tar en kjapp ting til om PLO. Ja. For nummer 1 og 2 etter dag 1 Sondre Sagstuen og Helge Larsen. To veteraner. Virkelig har spilt PLO og bydd pott mange ganger før. Jeg snakket så vidt med Sondre på vei hit nå, og han fortalte at det første gang han spilte PLO I NM,
så var det han og Helge, de to soleklart største stekkene veldig lenge der, og de satt en del på samme bord og bytta på høyene og ja, dominerer det feltet. Da. Så det jo samme greia de driver med nå en god del år etter. Hvor mange bord det igjen? Ja, hva blir det da? 35 mann delt på 6. 6 bord. Så det blir omtrent det da. Cirka? Ja. Og Helge Larsen, hvis jeg ikke tar feil, han var jo den som lærte opp Johnny Lovden I poker, det riktig å si? Ja, han har... Mener du å huske det? Ja, det tror jeg stemmer bra, at han en av de som skal ha skylda for det. Ja. Men når vi da inne på hvor mange bord som igjen, så føler jeg at vi egentlig sklidd over I neste faste spalte. Ja. Roy, Roy, hva skjer I dag? Roy, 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 Kvatningen, hva skjer I dag, Roy? Først og fremst så må jeg få det som ny ringer. Lyd. Ja, det, må vi det kan vi ordne. Ja. Jeg kan, og så må jeg jukse litt. Veldig dyrt. Det bra. Du var jo litt inne på det. Det ladies, det starter I dag. Ja, vi har tatt på oss rosa til ære for damene. Og seniors starter I dag. Og vi har gjort seg litt ekstra grått. ja. Så det to nye NM-øvelser som starter. I tillegg så skal jo da PLO-en avsluttes, som du var inne på. Mm. Så I dag det litt action. Men I dag det også litt spennende side-ting. Ikke minst en turnering som jeg tenkte at jeg kunne spandere på deg, hvis du har lyst til å spille den. Hva det for Det en 2000 euro hold'em-turnering. Det skal du gjerne få lov til å spandere på meg. Ja. Du kan, vi kan dele, hvis du spanderer, så deler vi 50-50. Ja, det fair. Det fair. Eventuelle gevinster, det greit. Eller kanskje, du gjør jo mye av jobben da, så 90-10 kanskje. Men da synes jeg du skal få tilbake innkjøpet først. Ja, ikke sant. Ja. Ja, det får vi finne ut da. Bra fordeling, det. Men den starter klokka 2. Ja, men det kan jo ikke du, Matt. Det var uflaks. Ja, det var uflaks. Det var uflaks. Det var synd. Ja. Bare sette fram stacken så kan jeg gå på hva spillene kan. Da får du bare ha det I minnet at jeg nå egentlig ga deg 2000 euro som ikke du kunne ta imot. Nei, nei, men det får vi får ta det en annen gang. Ja. Klokka to begynner også en som kanskje litt mer på mitt nivå egentlig. 150 euro hold'em turbo. Og så det... Det var en sånn free-roll poker for dummies turnering, men... I tillegg så det klokka 4 en 350 euro limit, no limit turnering I hold'em, og så det klokken 18 en Bing Lao mixed limit turnering, som jeg vet ærlig talt ikke hva det Skal jeg ta det litt kjapt? Ja. Hvis jeg har forstått at dette riktig, så det gale Mathias. Det en OMA-turnering, hvor den som sitter på knappen, som dealer, får en terning, triller terningen, Og terningen bestemmer da hvor mange kort du skal starte med. Det enten 4, 5 eller 6 korts Omaha. Oh, nice. Så vidt jeg har forstått det. Det kan være enda flere Omaha. Men altså, det terningen bestemmer hvilket pokerspill som spilles. Det vist voldsomt moro, har jeg hørt. Ja, det hørtes veldig gøy ut. Og den siste, som kanskje kan interessere en del folk her, den begynner klokka 20. Det rett og slett satellitter til main event. Oi. 80 euro for å kjøpe inn, så da tar jeg det for gitt at det ti manns bord, og så det en fra hvert bord som får plass I main event. Det kan jo være for de som har lyst til å spille main, og som mener ikke har kjøpt seg inn. Du god I sit and go, så kan det være økonomisk meget fordelaktig. Jeg skal ikke si det helt sikkert, men jeg tror det spilles som en vanlig turnering, at det ikke er skjøptatt. Ja, riktig. Så, men at cirka 1 av 10 går videre, det stemmer nok. Ja. Det henger vel på grep. Ja. Ja. Vi må nesten få rundet av litt. Vi skal jo blant annet, etter at vi ferdige, vi sitter jo, for de som vil reile podcasten, så sitter jo vi ved TV-bordet litt tid før turneringsstart hver dag. Ja. Og spiller inn dette. Og rett etter oss I dag, så skal det jo være seiersseremoni for gårsdagens Norgesmester. Ja. Og nummer to og nummer tre, det seierspall, det konfetti og mye moro. Så det blir det jo også da I morgen for de som da en eller annen gang I løpet av kvelden, natten, går av gårde med PLO-en. Ja. Ja. For innen folk hører eller ser dette, så har dette skjedd I dag. Dette har nok skjedd før noen hører dette, men da kan de oppleve det I morgen. Ja. Så hvis det noen som får noen konfetti I bukselommene når de sitter på TV-bordet I dag, så det grunnen. Men det viktigste for deg med budskapet der var vel å få publikum til podcasten? Publikum til podcasten, og dere to ut. Så ja. Kjetil Flåten og Røy Kvartalvingen, tusen hjertelig takk for hva som skjedde I går og hva som skjer jeg reiser til London, I dag. Du må ikke bli så immari fornærmet da, Kjetil. Hvis det skal være sånn, så reiser jeg til London. Vi snakkes. Flåten, no flags men det, vi må nesten få inn og da må jeg flott ønske til, velkommen til kjære Roy Kvatningen som programleder tusen takk, det var godt tusen å få deg tilbake I den stolen og vi må jo ha noen ordentlige gjester og nå, I dag har vi et skikkelig krempar de har jeg gledet meg til å snakke med skal vi bare annonsere herr og fru Snildal
Hei! Velkommen! Tusen takk! Her har vi altså Katrine Lea Snildal, Olav Snildal. Katrine jo da regjerende Norgesmester online I senior. Ja. Det jo ikke, det en sånn gubbespill har jeg hørt, men her kommer det ungdomlige fruentimer inn og spiller nesten på disp og tar det hele hjem. Nå jo jeg gubbe, og jeg har ikke vunnet det, så jeg føler ikke at det så gubbespill, kanskje jeg. Nei, det, og det, jeg tror vi må bare skrive om hele tekstboka på hva seniorpoker For Katrine, du ikke noen gubbe. Kan jo hende, jeg litt gubbe inni da. Selv om jeg ser sånn ut på utsiden. Du litt gubbe. Ja, litt gubbe. Hvem egentlig gubben I forholdet her? Det meg. Nei, nei. Men dere I Dublin for første gang og spiller NM. Det vi. Hva førsteinntrykkene dere så? Storarta. Ja. Altså, her jo folk blie fra de går inn døra, eller egentlig fra de setter seg på flyet. Ja. og før det også. Ja, og, ja nei, det var veldig gøy å komme hit. Ja. Og se både det kroppsspråket til folk. Smil med øynene. Ja, nei, så, yes, nå vi her. Nå vi her. Deilig å være her igjen. Ikke sant? Ikke sant? Det har vært kjempegøy. Ja. Det dere føler dere velkomne når Absolutt. Dere kommer hit. Absolutt, ja. Mm. Så det virkelig så profesjonelt med... innkjøp og få det så kort. Det liksom bare smakk, smakk. Veldig smertefritt. Og... Ja. Det ganske spesielt det Frode bygd, altså. Ja, det... Fra 2002 med mange deltaker, det var 80 eller noe sånt nå, til dette her. Det massive greier nå. Det massive greier. Jeg tror vi kommer til å skjønne hvorfor det består, selv om man har også fått NM på norsk jord nå. Ikke sant? Så... Ikke sant? Ja. Men der har jo dere deltatt det har vi gjort. Flere ganger. Hvordan har det gått? Jeg ble veldig varm sist, hvertfall. Da tror jeg lirer meg noen gloser som ikke var gubbegloser på E18, lokale klubben vår, som folk lurte på at har jo sånt språk I den relativt normale kroppen. Ja, så riktig. Ja, jeg ble varm. Det var ikke noe titel da? Nei, det var så uflaks når jeg ikke kunne ha uflaks, pluss uflaks på river igjen. Så Men gøy Vi har glemt Badbeat bøtebøtta vår, så vær forsiktig nå, Katrine. Dette kan bli dyrt. Ja, det greit. Olav, hva dine erfaringer med NM-spill? Nei, jeg har spilt stort sett en main-turnering, så de siste to årene. Så egentlig ligger veldig godt an etter dag 1, og så startet på dag 2 med optimistisk mine. Men jeg har spilt 10 minutter begge gangene. Oh ja, det var veldig festlig når jeg var på Gardermoen, så jeg kjørte I snøværet for to år siden opp til Gardermoen og rakk og var noen ulike liertunneler, så liksom en del av stekken var bort når jeg kom ned, og så spilte jeg to hender, og så måtte jeg dra med. Ja. Og det var akkurat I fjor da. Spilte to hender, og fikk badbit begge to, og måtte dra hjem. Og hjem Sandefjord? Ja. Så det var 3 timer inn, 2 hender, og da 2 timer hjem. Så vi har ikke så veldig gode... Her får vi fått badbit bøtebøtta vår også. Det? Ja. Sånn I tilfelle rottefelle, I tilfelle noen skulle finne på å... Vi setter den her. Ja, gjør det. Gjør det. Ja. Så alle ser. Ja, det er allerede en som har betalt bot. Jon Arne har vært og hentet den tilbake. Jon Arne Riese måtte bøte, og han klarte ikke å holde seg unna badbit-historiene. Nei. Dette jo egentlig badbit-fri zone. Åja, det visste jo ikke vi. Nei, vi har jo ikke som intensjon å fortelle det til noen. Nei, det skjønner jeg jo. For da får vi jo ikke inntekter. Men Katrine og Olav, hvem dere egentlig, og hvorfor det? Jeg jo ingeniør, så jeg har jo aldri tenkt på hvem jeg eller hva jeg gjør. Det tall og statistikk. Jeg drar på jobben, og så gjør jeg det greiene der. Du har ikke fundert over de store filosofiske spørsmålene. Hvem jeg? Hvor kommer jeg fra? Hvor skal jeg? Nei, egentlig ikke. Jeg tar en dag av gangen og prøver å kose meg mest mulig. Du har kanskje outsourcet det til kona? Ja, det akkurat det. Hvis noen skal tenke litt om sånn, hva bør vi gjøre og sånn, så det som regel kona. Ja, for jeg tenkte, hvor lang tid har vi nå? Ja. På hvem jeg? Ja, det, ja man rommer veldig mye, og så jo ulike personer ut fra ulike setninger en I. Har på seg forskjellige roller og hatter. Men nå det jo poker som I fokus, så hvem vi da? Vi elsker å spille poker. Ja, hvordan startet pokerinteressen for dere? Startet jo for deg da, Olav. Jeg har spilt poker. Jeg spilte poker med guttungene hjemme på kjøkkenbordet fra jeg var 4 år til det. Jeg har alltid stort sett spilt sånn stødd-poker, men nå
For 10 år siden så lagde vi en sånn kortklubb I en sånn gutteklubb som spiller kort med sånn kameratgjeng I Sandefjord. Da har vi spilt fast I Texas Hold'em. De siste 5-6 årene så har vi spilt med I litt klubb I Sandefjord-regionen. Og nok, Katrine var jo alltid litt sånn grinete når jeg dro på guttepokeren og ikke ville være med. Jeg ville være med. Skjønte ikke hvorfor det at du ikke fikk være med når du spiller poker når du var jente. Jeg hadde ikke utstyret liksom, og det synes jeg var litt dårlig gjort. Men ja, så det jo litt sånn, jeg hørte en sånn veldig, sånn, det gutteleke eller jenteleke liksom? Ja. Trenger du en penis for å leke med den Nei, tingen? Nei, du trenger ikke. Trenger du en penis for å spille de kortene? Nei, det gjør du ikke. Nei. Så poker jo ikke det gutteleke. Det trenger vi I gutteklubben vår da. Ja. Det ja. Kan jo tenkes at dere gjør. Ja. Men så begynte vi å spille litt sånn I lokalklubb. Og da var Katrine, etter det så har jo egentlig Katrine vært den som verst. Ja, for jeg har verst og skal være med rundt omkring. Så. Jeg har hørt rykter om at du jo ikke bare Norgesmester, du jo kommunemester også. Fortell om det. Ja, det var jo også online da, med Kulbett. Og da ble jeg I Larvik som jeg jobbet. Og Ja, hadde, hadde jo gull litt der også, selvfølgelig. Den må jo I hvert fall ikke ha uflaks, men å få den der ja, diplomen hjem, det den fineste diplomen jeg har fått noen gang. Det ga jo boost for selvtilliten, selvfølgelig. Ja. Så den står på en hedersplass og kommer til å stå der. så det, så jeg, ja, og å vinne online NM nå, altså det jo en drøm for alle pokerspillere å få en NM-titel og bli med I NM-gjengen, liksom. Jeg så tror det, jeg... Det. Jeg tror jeg intervjuet alle som vant online NM nå I 2019. Ja. Det var ingen som var I nærheten av din entusiasme rundt det. Nei. Den var, du var virkelig, det liksom gikk gjennom telefoner, eller hvor glad du var. Ja. Det synes jeg var gøy da. Ja, og jeg fortsatt så glad. Ja. For det... Men champagneflaska tom nå. Nei, den blir jo fylt opp da. Jeg jo mye å være glad for. Ja, ja for det, det lurte jeg litt på. Hvordan det med den lokale champagne-dealeren? Har de gått tomme, eller det fortsatt noe igjen? Nei, det noe igjen. Ja. Og så hender vi tar en sånn harritur, så fyller vi opp litt der. Ja. Vi må jo ha noe... Vi må ha Hvis noen har noe gammelt, så kan vi jo tenke på oss. Ja, ikke sant? Men jeg har, apropos gutteklubb og poker og lokale mesterskap og sånn, jeg har hørt at Olav har en litt spesiell titel fra Sandefjord. At du har vunnet en ladies-turnering. Stemmer dette? Ja. Dette, nå må vi få litt mer informasjon, for dette det det henger ikke helt på greit. Pokerklubben vi spilte, som Fiona arrangerte sånn I, for norske pokerjenter, sånn jenterturnering. Da. Ja. Det var jo vanlig var... gutteturnering der også, men som jeg røkte da litt tidlig ut da. Fikk jeg da tilbud, jeg og et par andre gutter fikk tilbud å være med I jenterturnering da. Vi var ikke så mange jenter, nemlig. Nei. Nei, så det jo moro å spille litt flere. Ja. Vi som kom på finalebordet, da måtte vi ta på lebestift for å få lov til å fullføre. Ja, lebestift og strikk I skjegget. Og Ola vant den jo selvfølgelig. Og det første han sier etterpå var det der ladies-poker-greiene, det var lett. Ja. Den verste delen var kanskje lebestiften og strikken I skjegget, eller? Jeg tror du koste på seg det litt. Men hvilke turneringer det som skal spilles her I Dublin? Det forsvar, for I dag startet to turneringer som kan være interessante, tenker jeg. Ja. Det forsvar av seniortitelen nå live, eller skal du I gang med ladies? Og skal Olav delta I ladies? Ja, du har jo lyst til det, selvfølgelig. Jeg har lyst til det, egentlig. Ja. Nei, jeg tviler på det. Vi kan sikkert ordne strikk og levestrift, hvis det bare det som tar til. Jeg tror det lettere enn å ordne plass I turneringen. Ja, ok, greit. Ja, jeg tror ikke det så lett. Jeg tror mange damer som blir litt grinete da. Og jeg skal selvfølgelig spille senior. Ja. Ja, det skal jeg. Selv om jeg dame, og det blir litt rart å sitte der med alle, hva skal jeg si, vennene da, damevennene på siden. Som skåler og jabber, så jeg ønsker meg jo at de kommer bort og sier litt hei til meg. Ja. Det må jeg jo si. Ja. På en annen side så gleder jeg meg veldig til senior, for det jo første gang jeg får være med, og der jeg jo god. Så, ja. så jeg gleder meg jo til det, selvfølgelig. Og det blir jo en ny greie å spille med senior. Så for meg, som egentlig ikke 50 enda, jeg født I 69, så jeg jo sikkert en av de yngste I feltet. Du jo fortsatt I 30-40 års alder. Jeg jo det, fortsatt det, I 30-40 års alder. Ja. I hvert fall sånn som jeg ser, ja. Takk, Olav. Og du da, Olav, skal du spille, eller det railing-jobb på deg? Nei, jeg jo her for å spille, jeg også. Så det blir de der sideturneringene på den Texas Hold'em, som jeg synes gøy. Ja. Det flere av dem I dag. Utvidet av repertoaret til de her andre. Nei, det så den fixed limiten, tenkte jeg at jeg kanskje skal prøve å...
hvis det blir en ny tur til Dublin at kanskje ja. Prøver å få med meg. Ja, for det blir ikke, det ikke så lange opphold. Nei, vi skal bare, vi hadde, skulle ikke dra, ikke hadde vi egentlig råd eller tid til å dra. Nei. Masse jobbing for meg hjemme, men så tenkte jeg at når jeg først har vinnit så må jeg dra, og jeg ja. Har veldig lyst til å dra hit og se og oppleve stemningen av det her. Mm. Så neste år så blir jo selvfølgelig Maine og de her litt mer turneringer på oss da. Ja, ja. Så planen for neste år er allerede lagt. Ja, den lagt. Da det litt sånn rydding av kalender. Da må vi rydde og ordne og passe på å få plass til dette her. Da. Men var det en plan som falt på plass da dere kom hit og så hvordan det var her? Eller var det noe dere bestemte? Ja. Nei. Det var på endelig avgjørelse når vi drar hjem, hit. Tenker jeg. Nei, vi tenker vi har bestemt det. Ja. Da pleier det å bli sånn. Det elsker jeg. Det så deilig. Men det, apropos jabbing, som du snakket om på da, ladiesen. Jeg følger med deg, Olav. Jeg har stakker. Det er jo påtagelig, Roy, for oss som har vært der siden slutten av forrige uke. Hva slags stemningsendring som tok, fant sted i løpet av gårdstagen. Hva tenker du på fordi, før og etter jeg slo Tobias Leknes i sjakk? Nesten. Stemningen, du har jo da plutselig fått noe som kan minne om selvtillit. Men det jo plutselig blitt masse damer her. Og det gjør jo noe med stemningen. Ikke det at det har jo vært mange, det har jo vært flere kvinnelige pokerspillere her fra starten av, men når ladies starter i dag, så jo ikke noen tvil om at det var et skikkelig inntog i går, og det var ladies night, og det var middager, og det blir jo en helt annen stemning og dynamikk i lokalet. Ja. Jeg fikk jo ikke med meg det, for jeg jobbet jo i går. Men, ja, som journalist så jobbet du, det vil si du hang i barn, og så ned i et ølglass. Det jobb, det research, det også. Det sånn som journalist det kilde, jobber i den gamle skolen. Det kan bli bra jobba, en øl. Ja, det kom mye godt ut av det. Så det jo ikke så dumt med damer i poker, Olav. Nei, det ikke Det jo ingen grunn til, altså det burde jo være 50-50, egentlig. Jeg tenker at det har, poker handler jo ikke om kjønn. I det hele tatt, altså, det helt uvesentlig, egentlig, det med kjønn. Så det bare, vi forskjellige, alle gutter forskjellige som personer, og alle jenter forskjellige. Mye ulik spillestil blant jentene også. Ja. Så det for dere to har jo også veldig forskjellige spillestil, men det jo ikke Vi har ganske ulik spillestil, men det fordi Olav jo matematikeren og på en måte den der, og jeg på en måte den på å lese spillene. Det gjør jo du også da, selvfølgelig, for du har jo spilt noen år, men altså, jeg nok med den kommunikative, ser fort på sånne gester og mimikker og sånn veldig kjapt. Fordi du utdannet pedagog og jobber som coach og har litt mer det der menneskelige tingen, mens Olav mer sånn umenneskelig. Ja, han mer umenneskelig, men det vi gjør sammen jo altså, vi jo veldig analytikere, begge to. Sånn at det jo... Det må være en fordel. Det jo en fordel, og det jo gøy når vi kan analysere med litt ulik ståsted da. Ja. Så blir jo det ganske gode prater. Du gode på å spille hverandre gode og gi hverandre råd og tips og sånn, og diskutere ting i etterkant? Er det noe dere gjør? Ola blir jo mest muggen, så jeg prøver jo egentlig å få deg opp på litt mer sånn positivt da. Og så klarer han å roe meg ned. Men jeg spiller sånn at jeg må ha uflaks for å bli slått ut. Ja. Ja. Og når jeg på en måte, når en dårlig, eller et dårlig spill, slå meg ut. Ja. Da blir jeg sur. Eller det greit at jeg blir slått ut på helt grei flipp eller et eller annet, men dårlig spill som flakser inn, da trenger jeg en time, da gidder jeg ikke å snakke med noen etter. Trenger jeg liksom sånn Olav Tick. Men da har jeg et interessant spørsmål siden du matematiker. Er det ikke nettopp dårlig spill du vil ha mot deg? Jo, det akkurat det. Jeg vil. Det jo et paradoks der. Du vil jo egentlig at det skal skje, det bare du vil unngå uflaksen selvfølgelig. Men jeg spiller bedre som at hvis de har dårlig spill mot meg, så vinner jeg det lange løp. Ikke sant? Det jo, det ringer jo ut selvfølgelig ganske mange ganger også. Ja. Nå blir det varm. Ja, det en tålmodighetsprøve. Det det. Men jeg har et spørsmål til deg, Katrine. Fordi hvis du den følelsesgreia, menneske, heter det, ikke greia. Prater du, prøver du å prate folk inn eller ut av situasjoner også? Jeg gjorde det veldig mye før, men det kan fort gå begge veier, så jeg tror nok jeg har blitt en roligere, sånn, ikke så lett å lese, varierer spillet mitt mye mer. Ja. Så ja, og så har jeg gjerne et sånn fokus hvert år på hva jeg trener på, så ikke trener på sånn alt for mye, men jeg har liksom et område jeg skal bli god på da, hvert år. Og det nå? Nå det rett og slett det å bette riktig. Ja. Og så har du fått trent på å være med på podcast.
ja. I dag. Ja, det, ja, det, synes jeg, det synes jeg gikk veldig bra. Veldig koselig å sitte i denne stolen, så skal jeg øve meg til finalebord selvfølgelig. Ja. Så vet jeg hvordan det å sitte her. Så, for da tror jeg vi bare skal avrunde og si at da satser vi på at matematikken slår til, og at vi unngår ugli, og at vi gjør gode lesninger og har god kontroll. Og så, jeg må innom at jeg krysser fingrene for en kvinnelig seniormester I år, altså. Ja, det har vært gøy. Så kanskje vi får se deg på... Jeg litt enig I Egadine. Ja. Ja. Da blir det konfetti og prispallen her på torsdag. Da ses vi da. Takk for, tusen hjertelig takk for at dere kom I podcaststudio. Tusen takk for at dere her. Og lykke til med spillingen. Både I main og både I hovedturneringer og sideturneringer. Ja. Takk til deg, Roy, for at du var der. Mathis. Takk for det. Og takk til alle dere. Shalabais!